Velkommen til Spillexpo 2015. I dag skal jeg vise dere hva Spillexpo handler om. Nei, det jo for å prøve de nye spillene og møte YouTuberne. Sånn som i stad så møtte vi Preps og Dennis, og vi kom jo også hit for å jobbe med YouTube-kanalen vår Twist Film. Så det er jo det største som skjer i år for oss, det å komme hit. For egentlig for å se alt og teste nye ting og møte kjente streamere og youtubere. Og så skal jeg kjøpe PC her. Det må vel være Newberg. Vi to har en kanal som heter Twist Films. Det mest kuleste, det må vel være å få prøvd Fallout 4.